Hei alle, det er meg. Jeg har en ny video for dere. Jeg har noe viste til dere også. Jeg har et norsk flagg i vinduet min. Jeg ønsket å gjøre noe til gi støtte til det norske folk, og også til Norge. Så det hanger i vinduet min siden siste lørdag. Så, særlig. Jeg er så lei meg om hva skjedde i Norge, også, og som ble rammet og drept i Norge. Så jeg følte det var veldig overrasket, og jeg følte meg så dårlig da skjedde det. Så Norge og alle folk som bor der, dere alle har mitt støtte. Jeg elsker deg.